Ordet råner stammer fra ordet råne, som betyr ukastrert mannegris. For de fleste mennesker i Norge er bilen kun et transportmiddel. Men ferdes man utenfor de større byene, kan man risikere å støte på personer med en skremmende mengde kunnskap og interesse for motor, felger og fjordusjenter. Vi blir kallet for råner her, og noen kaller oss for regger her, og andre kaller oss for trygdesnylter her, og pedofil og narkomisbruker her, og så det mye rart. Det var godt å få lappen. Jeg ventet på lappen siden jeg var 14-15, jeg så. Før det så satt jeg på med kompis her og sånt da, så. Nei, råning for meg, det hobbyen min da. Kjøre i byen. Vise fram bil, pusse opp bil. Jeg kommer ifra et sted hvor det kan være mye råning. Og der er det litt sånn lite å gjøre på fritida, og da er det å tyte bil og sjekke damer med bil, og da blir det nærmest en konkurranse på hvem som har den beste bilen og den beste hestekreften og den duren der. Jeg har vanskelig for å forstå at det er veldig spennende å drive med råning, å kjøre opp og ned, time etter time. Det har jeg veldig vondt for å forstå, og det er lett å tenke at er det ikke noe mer spennende jeg kan finne på her i livet? Sommeren 2007. Politikerne i Notodden stenger stripa for biltrafikk. Rånerne organiserer seg. Råning blir selvfølgelig veldig kontroversielt i Notodden når vi opplever så mye negative aksjoner. Det har vært dekkbranner, det har til og med vært brann av hus, og det har vært aksjoner mot politikere. Steinkasting i vinduer for eksempel. Og dette assosieres med rånermiljøet, og da er det nødt til å bli veldig negativt. Du kan jo ikke ta alle under en kamp, så det finnes jo bestandig noen som skal gjøre mer faenskap enn andre. Det er det som skjedde. Vi ble jo enige om å demonstrere på lovlig vis først, da. Kjøre kolonnekjøringer og møtes forskjellige plasser og demonstrere på lovlig vis. Og så ble det jo at folk begynte å brenne dekk. Jeg var jo med der selv. Uff. Så ble det campingvogn, og så ble det hus. Så det gikk litt langt. Det gjorde det. For meg så virker det lite interessant å drive med råning. Og hvis det er fordi at det ikke har noe annet å gjøre, så synes jeg det er litt trist. For det er veldig mye moro å drive med i samfunnet. Vi har jo bingo, og så har vi jo glassmagasiner. Så. Det er jo ikke noe tilbud der. Det er kun for folk som er under 18 år. Så vi har ungdomsklubben, men jeg som 23-åring kan jo ikke gå ned på der, så det er dårlig med tilbud der. Det er det. Det blir som en hobby, som alle andre har en hobby, så er råning vår hobby. Det handler mye om den der sjekkegreia, å finne de fine jentene, ha dem med i bilen sin og kjøre rundt med dem. De spiller alt for høy musikk, en musikk som er mye høyere enn det de fleste av oss liker å høre på. Og at de driver burning, altså bråker og forstyrrer omgivelsene, det er ikke all right, og det er helt uakseptabelt, og vi vil ikke ha noe av det. At de spiller seg i helger, ja, fritid, det må vi få lov til, men man må altså lære seg til å ta noe hensyn til sine medmennesker også. Men man kan vel si som en generell regel at man burde kanskje begrense unødig bruk av bil i alle fall. Det meste jeg har kjørt er 60 mil. Da brukte jeg et døgn. Så jeg har kjørt nok med mil. Jeg kjørte ganske fort, så jeg var borte der da. Det er jo selvfølgelig noen av oss som kjører ganske gris, det er jo. Du er en av dem, eller? Kan vel hende. Det er en grunn til at jeg sitter uten lappen i dag, kanskje. Ja. Vi snakker om veitrafikkloven og sånn, at det skal ikke være noe leketøy. Hva er vondebæmmer? Her har vi vondebæmmer, vet du. For at det skal lukte godt, bruker jeg jordbær. New car bruker vi. Hvorfor er det typisk for råning? Hvorfor luktetre? Det heter luktetre på notene, vet du. Lukter godt, så er det Harry. Ha i speilet. Den friske Wunderman-duften i en rånebil skaper en behagelig og aromatisk atmosfære, verdig en konge. Svigermor bort i Volda på basar, til ei vaninde og en med en kassegitar, kassegitar.
Jeg er mer glad i bilen min enn jeg er i kjæringa. Jeg er det.